Vi vet ikke hvem vi får seg her, ja. Natta, ja, ja. Hei, hei. Da er vi i gang. Jeg må flytte deg litt, så vi ser hvilke angrep vi har her. Skal vi se. Borte her. Ja. Dette kan gå jævlig dårlig. Vi får gjøre sånn, og så får vi gjøre sånn, ja. Sånn, ja, dette blir fint. Du fikk ikke så dritt nå, da. Jo. Nei! Det er det du snakker om. Du fikk ikke noe dritt du nå. Ja, jo. Nei, slutt, da, tørt. Jeg får dritt heldig, jo. Skal vi se her. Nå får vi gjøre sånn, da. Det funker jo ikke. Funk. Nei! Ja, nå snakker vi, vet. Bort. Ja! 1-0. 1-0. 1-0. Da er vi på rullen, ikke sant? Oi, må jeg rette opp litt her. Nå, siden vi har et lite lagringsplass, som nevnt før, så kan denne videoen stoppe helt tilfeldig. Men vi får håpe at den holder. Ut litt. Men nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen, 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 kom igjen. Ja da. Ja. Jeg liker ikke han du den her, ass. Han der Wing G. Han er her hele tiden, han er her 24-27, han har faen ikke noe bedre å gjøre. Hvem? Han er en sånn bruker her som tydeligvis mange kjenner. Lite fritid. Eller mye fritid, burde jeg si. Ja da! Her er vi på rullen. 2-0. Nei, jeg føler det allerede, vet. Dette ble bra. Ok. Ok. Så vi gjør sånn. Kom da, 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 ja! Jeg er immun, vet. Jeg er immun. Dritten, da. Jeg er immun, vet. Jeg er fortsatt immun. Fy faen, du dritt. Oi. Ja, den kan vi ta etterpå. Hot, hot! Eller kanskje vi skal ta den med en gang? Nei. Ta den når det er ti. Ja. Var ikke ti. Sånn, sånn. Nei, den der. Den der. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Bare kom igjen. Ja, faen, noe dreit det går. Ja, akkurat når vi skal ta video, så går det dreit. Nei! Hvor sånn de finner nå? Kommer tilbake i form her. Det er bra. Nå skal du følge godt med her. Her, ja. Og så er det dritt det der. Sånn, så gjør vi sånn, og så gjør vi... Nei, faen. Altså, det som er problemet er at noen ganger så får du bra Pokémon med dårlig angrep, eller så får du dårlig Pokémon med bra angrep. Du får ikke begge deler. Ja, ja. Ikke bra, ja. Nei! Da var han borte. Ja, takk og lov. Fikk i hvert fall noe riktig. Ja, den der stein der, så det er greit. Nei, ja, det går så fint, så. Hva slags angrep? Nei, for faen. Og sender vi et Aisen her. Ja, ikke sant. Nå går det til helvete her. Nei, det er ikke se så tungt på det. Jeg har ikke noen vannangrep, så det er jo egen ding. Nei, nei. Men det er alt mulig annet på hans kopp. Sånn. Og... Sånn. Kom igjen da. Kom igjen. Faen, da trenger dette går. Spennende, spennende. Oi, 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 oi. Dette gjorde ingenting. Oi, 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 oi. Det er dum, du. Ja, jeg kom på det nå, ikke sant? Nå da. Nå går det. Sånn. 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 Vi må ta en av gangen her, føler jeg. Hvis vi skal ha noe sjans. Ja, dette går fint, vet du. Dette går fint. Bort. Yes! Nå har den en igjen. Nei, faen! Nå. Nå kommer jeg ut. Nå, vet du. Se her, Jan. Dette blir fint. Og så... Ja, den er fin. Den er fin. Jeg glemmer at han har det. Driten her.
Sånn. Ja, ikke sant. Ja, mens vi bare legger inn angrepet her sånn, så skal jeg svare ned. Hva er det til helvete? Ja da, der gikk det til skogs. Verste team jeg har ever seen. Yes! In my life. 1-0. Ja, men da gir det ikke. Sånn.